Så lurte på om det var noen som hadde lyst til å vise godhet imot meg I dag, og hente et glass vann til meg. Ja, det var flott. Det var så uheldig. Jeg tok jakken for sent av meg I dag, så jeg må bare beholde den på. Og da har jeg mistet så mye vann at det var mye å fylle på med. Ja, Herre, da bare takker vi deg for det som du allerede har møtt oss med her I dag. Takk for at du en levende Gud, og takk for at du god, og du ønsker at din godhet skal komme ut gjennom oss, at de levende vannstrømmene skal velle fram og ut til folket rundt oss. Herre, tro virksom ved kjærlighet. Ja, det var mange viktige ord du har møtt oss med allerede, og vi bare ber om at du skal nå være med og levende gjøre ditt ord, og levende gjøre oss, Herre, så folket rundt oss virkelig kan se at du god, at du lever. I Jesu navn. Hjelp meg til å formidle og hjelp forsamlingen til å ta imot, og ta vare på ordet fra deg. Amen. Og overskriften på det som jeg skal si I dag, det har kanskje noen fått med seg på Facebook, men godhet og raushet, tusen takk, Linda. Godhet og raushet ærer Gud. Så vi har et kall til å la denne godheten komme ut til menneskene rundt oss. Både pengene våre, tiden vår, ressursene våre. At menneskene rundt oss skal få oppleve Guds godhet gjennom det og meg. Det har vi jo blitt møtt så sterkt med. Både det som Martin sa og det som Bente var inne på her og leste fra Guds ord. Så I dag går det virkelig I samme spor alt som blir sagt her. Jeg skal begynne å lese fra Efeserbrevet kapittel 5. Og der står det de 3 første versene. Nå kommer det kanskje opp på veggen her. Det der allerede. Bli derfor Guds etterfølgere, som hans elskede barn, og vandre I kjærlighet, like som også Kristus elsket oss, og gav seg selv for oss som en gave og et offer, en vellukt for Gud. Men hor og all slags urenhet eller pengegriskhet må ikke en gang nevnes blant dere, som det sømmer seg for hellige. Og vi kunne gjerne lese resten av kapitlet nå. Det viser jo, der det Gud på en måte viser hvordan Guds godhet skal komme ut gjennom livet vårt, og hvordan det ikke skal komme ut. Forrige møte jeg prekte her, så snakket jeg litt om Guds nåde, som Kristus I våre hjerter. Jeg vet ikke om du husker det. Hva det vil gjøre med livet vårt, at Kristus tar bolig I oss. Det å være under Guds nåde, at Kristus har tatt bolig og vil virke gjennom oss og I oss. Og han oppdrar oss til å si nei til et selvisk, selvsentrert, ugudelig og verdslig liv. Og han vil forme oss til å ligne mer på seg selv. At Kristus skal vinne skikkelse I oss. At vi skal ligne på Jesus, det målet med at han bor I oss. Sånn at det mange sånne Jesuser som går omkring. Fordi Jesus kommer ut gjennom våre hender og føtter, og gjennom det vi sier, og gjennom det vi Han som gav avkall på sin himmelske herlighet, og gav seg selv som en gave og et offer. Han ga avkall, og da spørsmålet om vi villige til å gi avkall på noe av vårt eget, for at andre mennesker skal få oppleve Jesus og se han. Han vil leve gjennom deg og meg. Og hva hans mål? Jo, han vil at alle mennesker skal bli frelst. Og da vil han bruke deg og meg, og som det var nevnt her, vi de ufrelstes bibel. Vi som et brev til verden.
han vil bruke oss. Menigheten en base for å nå ut til denne verden. Han vil at hans lys skal skinne gjennom deg og meg. Så vårt mål med her i tiden, det må ikke være å få maksimalt ut av vårt eget liv for vår egen del. Men målet må være å få at Jesus får leve maksimalt gjennom oss, gjennom deg og gjennom meg. Og på den måten oppfyller vi Jesu ord om å ikke samle oss skatter på jorden, men i himmelen. Da legger vi en god grunnmål for framtiden. Punkt 1 i dette budskapet her, det Gud er den største av alle givere. Ha han som forbilde. Vi var jo kalt til her å bli Guds etterfølgere. Det litt av et kall vi har fått. Men så vet vi det at dette skal ikke vi gjøre i egen kraft. Han bor i oss. Gud er den største av alle givere. Ha han som forbilde. Han som ikke sparte sin egen sønn. Det bibelverset kommer ikke opp, men jeg siterer det. Han som ikke sparte sin egen sønn, men gav ham for oss alle. Hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham? Jo mer du og jeg ligner på Gud, jo rausere vil vi bli. Jo mer fylt av godhet vil vi bli. Vi vil bli rausere med tiden vår, med pengene våre, med evner og ressurser, etc., etc. Jo mer vi ligner på Gud, jo rausere vi blir. Men disse tingene her, det kommer ikke av seg selv, og vi ser det at Paulus, han ber mye for menighetene. Vi finner masse bønner i Bibelen, og der ser vi at Paulus, han ber dette fram i forsamlingene. Han ber det fram, og der må du og jeg be sammen med han, be disse tingene fram, i vårt eget liv, og i forsamlingen, og i Guds folk. Vi skal lese fra Kolosserbrevet kapittel 1, og vers 9-10. Vi ber om at dere må fylles med kunnskap om Guds vilje, i all åndelig visdom og forstand. Hvorfor skal vi fylles med kunnskap om Guds vilje? Jo, så vi kan vandre verdig for Herren, til behag for ham i alle ting. Og hvordan vandrer vi til behag for Herren? Jo, ved at vi bærer frukt, og vokser i all god gjerning gjennom kunnskapen om Gud. Dette ber Paulus om for menigheten. Dette må vi jo. Vi ber fram fruktene. Vi ber fram at vi skal vokse i all god gjerning. At Jesus skal bli mer synlig i våre liv. Det må vi be fram. Og så virker Gud disse tingene fram i våre liv. I 2. Tessalonikerbrev kapittel 1, der har vi en bønn til. Derfor ber vi også alltid for dere, at vår Gud må akte dere verdige for sitt kall, og at han må fylle dere med all lyst til det gode, og med kraft til troens gjerning, så at vår Herre Jesu navn må bli æret ved dere, og dere i ham. Lyst og kraft til å gjøre det gode, det ber Paulus om. Så det er ikke sånn at det kommer helt automatisk, men vi ber det fram. Vi ber det fram sammen med Paulus, sammen med Guds ord. Dette er bønner etter Guds vilje, som han vil besvare. Og la du merke til hva det stod her? Han ba alltid om dette. Det var en fast bønn han hadde for de troende. At de skulle aktes verdige. At de skulle være i stand til å bli brukt av Gud. Bli istandsatt.
og at de skulle fylles med all lyst til det gode og med kraft til troens gjerning. Dette ba han alltid om, slik at de skulle lyse og bli til ære for Jesu navn. Har du lyst til å være til ære for Jesu navn? Jeg har veldig lyst til det. Jeg har ikke klart det så veldig godt enda, synes jeg, men jeg ber stadig om, og jeg ønsker det for min del og for oss alle, at vi stadig skal bli mer til ære for Jesus. Han verd alt. Dette ble også sagt innledningsvis. Men dette utrolig viktig. Så den første og viktigste kunnskapen som vi får om Gud og lærer om Gud, det at Gud en giver. Og da kan vi spørre oss, vi givere? Vi rause? Vi fylt av godhet overfor verden rundt oss? Gud ga sin sønn. Jesus ga seg selv som en offer og en gave. Hebreerbrevet 13:16. Der får vi igjen denne oppfordringen. Men glem ikke å gjøre godt og dele med andre. For slike offer til behag for Gud. Det står i grunnen veldig mye om dette i Bibelen. Og så har Bibelen en oppmuntring eller en formaning. Det kan jo bety begge deler. I 1. Timotheus brev 6, 17-19. Der det altså Paulus, eller Gud gjennom Paulus, oppmuntrer de som rike i denne verden. Og vi vel egentlig, i forhold til veldig stor del av mennesker på denne kloden, rike alle sammen. Om at vi ikke må sette vår lit til vår rikdom, men til Gud. Han som rikelig gir oss alle ting til vårt bruk. Så Gud, han raus, han gir. Og hvordan skal vi kunne sette vår lit til Gud? Vise det helt praktisk at vi stoler på Gud? Jo, ved å gjøre det gode. Være rike på gode gjerninger. Være gavmilde og gjerne dele med andre. Så står det noe veldig interessant. Slik samler vi oss en skatt og legger en god grunnvoll for fremtiden, for at vi kan gripe det sanne liv. Så når vi viser på den måten at vi stoler på Gud, at vi gir ut, vi tenker ikke bare på å trygge vår økonomiske fremtid, men vi tenker, vi stoler på Gud med å gi ut. De ga over evne, står det om Thessalonikerne. De ga seg selv, de ga over evne. På den måten legger vi en god grunnvoll for fremtiden, både her på jord, men ikke minst i den kommende verden. Og punkt 2, vi forvaltere. Du og jeg forvaltere av Guds mangehåndige nåde, som det står i den gamle Bibelen. Vi forvaltere av det han har gitt oss, for alt tilhører Gud. Jeg talte forrige gang om at mens vi venter, hva holder vi på med da? Jo, da vi forvaltere av det som Gud har gitt oss, fram til han kommer tilbake igjen og henter oss. Og så kommer det en lønningsdag eller en regnskapsdag. Og spørsmålet vi gode forvaltere av det som Gud har latt oss fordele? Av tid, evner, rikdommer og ressurser? Så forteller Bibelen oss det at vi skal bli satt over mye i den kommende verden. Har vi vært gode forvaltere i denne tiden, så skal vi få tilsvarende ære og ansvar i den kommende verden. Apostelen Johannes, han sier for eksempel det at det enda ikke åpenbart hva vi skal bli. Men vi vet at når han kommer, da skal vi bli ham lik, for vi skal se ham som han Men det ikke åpenbart hva vi skal bli. Livet vårt her nede med å avgjøre hva vi skal bli i
i det kommende verden. Hva stilling vi skal få i hans evige rike. Så det har stor betydning hvordan vi lever livet vårt her på jorda. Hvordan vi bruker tiden og pengene våre, og så videre. Og vi skal bare ta med et lite eksempel fra Jesus i undervisning i Lukas kapittel 19. Og der står det, han kalte da til seg 10 av sine tjenere, gav dem 10 pund, og sa til dem, driv handel med dem til jeg kommer hjem. Og det skjedde, da han hadde fått kongedømme og kom tilbake, da lot han kalle fram for seg de tjenerne som han hadde gitt pengene til, så han kunne få vite hva de hadde tjent. Den første kom da fram og sa, Herre, ditt pund har kastet 10, og av seg 10 pund. Og han sa til ham, godt du gode tjener, fordi du har vært tro i smått, skal du herske over 10 byer. Og den neste hadde avkastet det 5 pund. Du skal bli satt over 5 byer. Nå skal ikke vi ta hele den historien der. Men det bare viser oss og gir oss en pekepinn på at det har betydning for hvordan vi bruker tiden vår, livet vårt, pengene våre her nede. Er du en god eller dårlig forvalter? Vi er alle forvaltere. Alt tilhører Gud. La oss følge Davids eksempel, som ga, står det, alt han maktet til tempelet, altså inn i Guds rike. Og så bekjente han, alt i himmelen og på jorden tilhører deg. Første Krønikabok 29, 11. Alt i himmelen og på jorden tilhører deg. Ja, men jeg har jo arbeidet for dette på en ærlig og redelig måte. Hardt arbeid, sier du. Det er mine penger. Det er mine eiendommer. Men det er Gud som har gitt oss alle evner og muligheter til å gjøre det vi gjør. Det er Gud som eier alt sammen. Vi er hans eiendom. Punkt 3. Og da er målet vårt å vokse i raushet og godhet. Jo mer det går opp for oss hvordan Jesus var når han gikk her på jord, og at det er den samme Jesus som bor inni oss og vil leve gjennom oss, da fører det til at vi blir oppmuntret til å ligne mer på ham. Han ønsker å vinne skikkelse i deg og meg. Og hvis vi er koblet på Jesus, da er det umulig å ikke bli raus og god. Du som er koblet på han, demonstrerer hvem han er ved å demonstrere hans raushet og godhet. Jesus sa at den som blir i meg, han bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Det kommer epler ifra epletreet, plommer ifra plommetreet, og raushet ifra rausetstreet som er Jesus. Han som gikk omkring og gjorde vel, og helbrede alle dem som var underkuet av djevelen. Galaterbrevet 6, 9-10. Men la oss gjøre det gode, og ikke bli trette. For vi skal høste i sin tid, så sant vi ikke går trett. La oss derfor, mens vi har tid, gjøre det gode mot alle, men mest mot troens egne folk. Så det er veldig viktig at vi er gode med hverandre, vi som tilhører Jesus, sånn at det å vise ut, se hvor de elsker hverandre. Tenk om vi kunne si det om oss, slik som de sa om de første kristne. Jeg leste en gang en sann historie om en kristen pastor som var fengslet på grunn av sin tro. Han ble plassert i en celle sammen med en hardkokt morder, kriminell. Ettersom dagene gikk, så prøvde denne pastoren å formidle Jesus til denne cellekameraten, men uten hell.
Han bare svarte helt enkelt med å si, jeg tror ikke på Gud. Denne pastoren, han bare elsket han enda mer, viste han bare enda mer godhet. En dag når pastoren igjen prøvde å formidle sin tro og fortelle denne personen om Jesus, så fikk han et visdomsord. Han fikk liksom et ord fra Gud. Dette skal du spørre om. Så spurte han, ønsker du å vite hvem Jesus ligner på? Morderen svarte, ja, det vil jeg gjerne. Pastoren svarte, Jesus, han lik meg. Morderen tenkte en stund, og så sa han, hvis Jesus lik deg, da ønsker jeg å motta ham i mitt hjerte. Og han ble en kristen samme dag. Bibelen snakker om å vokse i godhet og raushet. Vårt forbilde, han ga alt. Du og jeg trenger ikke å stoppe på det nivået av raushet og godhet som vi er på nå. Men vi kan strekke oss ut etter han for å ligne enda mer på han. La oss gjøre det til en livsstil å være raus og være opptatt av å gjøre gode gjerninger. Fordi han har vist oss en slik godhet og raushet. Ordspråkene 11:24-25. Der står det, den ene strør ut og får enda mer. Den andre holder tilbake mer enn rett er, og det blir likevel bare fattigdom. Den som sprer velsignelse skal trives, og den som lesker andre, han blir selv forfrisket. En voldsom sannhet. Vi er kommet til punkt 4, og det siste punkt. Vi ærer Gud ved å gi til menigheten. Det er mange som har sagt det, men jeg skal ikke vi få høre litt om givertjeneste og tiende her i menigheten. Så tenkte jeg skal ta med bare en liten bit i dag, for det går jo rett inn i det samme. Om at vi gir raus tilbake igjen, rett inn i Guds forsamling, Guds rike. Han som har gitt så raus til oss. Han som har gitt alt. I ordspråkene 3:9-10 så står det, vis Herren ære med gaver av ditt gods, og med førstegrøden av hele din avling, det er tienden. Så skal dine forrådshus fylles med overflod, og dine pressekar flyte over av most. Tror vi på det han sier? Dette med givertjeneste, tiendepraksis overfor menigheten, det er en praksis som vi finner gjennom hele Bibelen. Og så er det mange som sier, ja, men det er ikke dette lovisk da. Og da kan vi bare si veldig kort, tienden startet lenge før loven kom, med Abraham. Kanskje vi får anledning å snakke mer om den en annen gang. Men tienden er en holdning til det med forvaltning. Tienden sier, har en vis person sagt, Gud, alt hører deg til, og med tienden blir min bekjennelse praktisk og konkret. IM-kirken i Stavanger skriver at de hadde lenge en utfordring på det som hadde med tiende å gjøre. Og de skriver det at vi kan fortsatt bli bedre. Økonomien i menigheten var rett og slett dårlig. Det var mange som ikke ga tiende regelmessig. Og dette led menigheten av økonomisk. Ledelsen bestemte seg til å følge det bibelske prinsippet. Gi, så skal du få. Så de bestemte seg for, nå skal vi gi ut alle kollektene som kommer inn her i menigheten på søndagsmøtene. Vi gir de ut til andre formål, til andre menigheter, til veldedige formål i byen som sykehus, barnehager, fotballag og så videre.
Ganske fort så begynte kollekten å øke, forteller de. Alt som kom inn av kollekter ble gitt ut som Kristusvitnesbyrd i byen. Og de forteller også at folk fra menigheten dukket opp rundt forbi med tusenvis av kroner, med kaker og blomster, og sjokkerte omgivelsene med raushet og godhet. Kollektene doblet seg, skriver de. Og etter hvert kom tienden i balanse, mer og mer. Menigheten hadde skjønt hvilken velsignelse det var å leve raust med pengene sine. Og så inn i menighetens økonomi. Og i dag, ca. 7-8 år etterpå, så gis fortsatt alle søndagens kollekter til andre formål i Stavanger-området, har jeg forstått. Når den rettferdige velsigner byen, vil den blomstre, sier ordspråkene 11:11. Blir byen bygd opp. Bare en liten ting til i forbindelse med dette. Vi burde se på oss selv som bønder. Hvis vi lærer oss å se på oss selv som bønder, så burde det bekymre oss mer om vi ikke fikk gitt gaver og tiende inn i Guds rike, enn det å sikre en trygg økonomisk plattform. For bonden vet at den eneste måten han kan sikre fremtiden sin på, er å så mye som mulig. Hvis han spiser opp alt såkornet sitt selv, ja, da blir det ikke mye til neste år. Det er det dummeste han kan gjøre. Så pengene våre, og det går jo på hele livet vårt, men nå tar jeg mest akkurat noe med pengene. Det er såkorn som Gud har gitt oss for å skaffe en høst for sitt rike. Så når vi er rause og gir ut, så gir Gud i overflod. Ja, det vil mangedoble seg, sier Gud. Prøv meg på dette, sier Herren i Malakias 3. Jesus bor i oss. Han vil leve gjennom oss. Dette fører oss ut i frihet, jo mer avhengig vi blir av han. Og er Gud ute etter pengene mine nå igjen, tenker du? Gud, han trenger ikke pengene dine, men du trenger å bli mer bundet til han. Du trenger å bli mer avhengig av han. Du trenger å bli mer lik han. Og da lyser du sterkere i denne verden. Og så kan flere mennesker få se han og oppleve hans godhet. Så tenk på dette. Og her har jeg hentet inspirasjon fra disse som har gått foran og vist vei her. Hvordan kan du vokse i raushet og gode gjerninger? For noen av oss kan det være å sette av 200 kroner i uken til raushet. Eller en gang i uken betale for mannen bak meg i busskøen eller kafékøen. Eller det kan være noe helt annet. Gud, han er kilden til gode ideer og kjærlighet oppfinnsom gjør. Så be han om hjelp til å se hva du kan gjøre for å spre Guds godhet der du ferdes. Og så kan jo ikke jeg gå annet heller enn å oppfordre til å melde deg på det som Martin snakket om i starten her, godhetsuken. Ja, det har jeg faktisk allerede gjort, etter en sterk oppfordring fra Martin. Og det håper jeg jo det at mange har lyst til å være med. Ja, jeg tror jeg hadde meldt meg på om ikke Martin har oppfordring altså. Salmisten sier i Salme 119 og vers 68: Du er god og du gjør godt, Gud. Lær meg dine forskrifter. Den er god som er god. Den er Gud som er god og gjør godt. Han bor i deg, og han vil leve gjennom deg. Han
Han vil nå ut til menneskene rundt deg. Han vil at alle mennesker skal bli frelst. For så høyt elsket Gud verden, at han gav sin sønn den eneste, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Takk, Jesus, for at du har vist veien. Du god, du ga alt. Du vil leve gjennom oss. Hjelp oss til å slippe deg til. Jeg ber om at du skal fylle oss med all lyst til det gode, og med kraft til troens gjerning, slik at ditt navn kan bli æret, og menneskene rundt oss kan se deg. Vi ber i Jesu navn. Amen.